NAV. Du vil bli satt over til en veileder. Vennligst ha ditt fødselsnummer klart. Ja, men kjære 2106720. Ja, god dag, senter. Ja, god dag. Har jeg kommet til fylkesadministrasjonen? Ikke riktig, du. Er det fylkesadministrasjon Oslo, eller Akershus du tenker på, eller hvor? Ja, jeg går inn på sidene deres på NAV Oslo fylkesadministrasjon og får at telefonnummeret jeg ringer skal være 2106720, og det er oppdatert, står det her, 6.12.2014. Ja. Så jeg skal altså til fylkesadministrasjon på CJ Hambros plass 2. Hallo? Ja, nå slo jeg opp det fylkesadministrasjon. Er det noe spesielt person eller spesielt type? For de steller jo med hver sitt område, vet du, de på administrasjonen. Hva? Det gjelder de som har ansvar for sosialdelen. Har de et direkte telefonnummer? Nei, jeg har ikke det, så vidt jeg ser her. Altså ansvar for den sosiale delen. Åh, oh, kjære. Altså, NAV Oslo fylke... Hallo, ja. Hallo. Hvorfor tar du den tonen til meg? Åh, oh, kjære. Hva behager? Ja, jeg også spør hva behager den sukkete tonen når jeg prøver å hjelpe deg her. Altså, det vil jeg ha meg fra deg. Nei, jeg satt her og sukket fordi at jeg leser NAV Oslo fylkesadministrasjon skal jo ha, altså dette nummeret skal jo gå direkte til dem, og så sukker jeg over at man kommer til... Det gjør det ikke, for da kan jeg opplyse at alle slike går til NAV kundesenter først, som fungerer som en sentral. Det er da veldig tungvint. Ja, men jeg tror ikke vi skal diskutere oppbyggingen av... Nå er det slik, ikke sant? Ja. Skal jeg finne en på NAV Oslo person for deg, så får du ta, hvis du har noen klager, så får du ta det videre med det. Da. Trude Bengtsson setter jeg inn på den. Herregud. I dag er det mandag 5. januar 2015, klokken er 12.06. Det skal gjøres tungvint. Altså, der brøt vi, ja. Skal vi ringe opp igjen og se at jeg kommer til samme ufyselige person, som velger å gå i rette med de som ringer inn i stedet for å gjøre jobben sin profesjonelt. 2106. 7200. Det var da merkelig da. 2106-7200. Men kjære, hva som skjer nå da? Ja, nå skjer det jo ingenting. Hallo? Nå var det ikke noe som er tonet. Velkommen til NAV. Du vil bli satt over til en veileder. Vennligst ha ditt fødselsnummer klart. Ja, god dag. Jeg vet ikke om det var deg jeg snakket med nå nylig som skulle sette meg over til en Trude Bengtsson, men hun er ikke der. Ikke meg. Hva gjelder det her da, egentlig?
Du, det gjelder at jeg slår opp på NAV sine sider, NAV Oslo fylkesadministrasjon, og da får jeg vite at jeg skal ringe dette nummer 2106-7200. Men så viste det seg visst nok, jeg snakket med en ufyselig type før deg, og han sa at det var ikke direkte nummeret ditt, vi måtte innom dere, altså et kontaktsenter. Ja. Så, Hun som du ikke fikk tak i heter... Hun heter Trude Bengtsson, som han skulle sette meg over til, men hun altså ikke der, for da ble det bare opptatt signal etter en stund. Jeg skulle snakke med noen som har med sosialdelen i NAV der borte på fylkesadministrasjonen å gjøre. Gjelder det her da en sånn generell art, eller en konkret sak? Det gjelder en konkret problemstilling, ja. For deg? Ja, både for meg og mange andre egentlig, men det gjelder blant annet meg akkurat nå, ja. Men har du, jeg får spørre deg litt først, har du vært i kontakt med ditt lokale NAV-kontor? Ja, det er de jeg skal klage på, og klagen kan ikke gå innom dem, da samtidig er det inhabile. Det er derfor det står at da skal man henvende seg til fylkesadministrasjonen. Det er et svar som en tidligere ansatt ga inne på en side han administrerer nå. Har NAV Oslo fylkesadministrasjon et direkte nummer? Nummer, er det nummeret du har ringt på? Ja, det hjelper jo litt. Ja, ja men jeg tenkte jeg skulle prøve å hjelpe deg. Ja, ja. Hva heter hun du egentlig skulle snakke om? Jeg glemte det. Jeg vet ikke om det har noe forskjell fra eller til å gjøre, men det var Trude Bengtsson. Jeg skal bare se hva det står og type arbeid. Det står ikke noe om arbeidsoppgaven hennes, nei. Men hadde det ikke vært lønt at NAV skrev opp de forskjellige som jobbet innenfor fylkesadministrasjonen da, og deres oppgaver, så hadde det vært mye, mye lettere å komme dit. Ja, det jeg sitter og ser på nå. Men det er ikke noe direkte innvalg, det var det jeg skulle fram til. Man må jo via et kontaktsenter som også her. Men hva direkte nummeret dit da, før man kommer til deres kontaktsenter? Nei, det nummeret du har ringt nå, det direkte nummeret. Ja, ok. Jeg synes du snakket om et nummer ved et annet kontaktsenter, at man måtte innom der også, skjønner du? Nei, helt øyeblikk. Ja. Ja, hva skjer nå da, egentlig? Hallo? Han ble bare borte, han. Hallo? Hallo? Prøv å riste litt på telefonen, det går heller ikke. Hallo? Skal jeg altså ringe opp det udugelige kontaktsenteret igjen? Og få snakke med kanskje en tredje person? Og forklare hele saken? Gud! Ja, jeg må tydeligvis det. Her er det jo ingen låt, melodi eller noen ting, så jeg vet ikke hva som skjer. Ja, da fikk vi den fine tonen igjen. Veileder og veileder, det gjelder... Fra Fredrik Dahl? Ja, fra Fredrik Dahl. Nå endrer det var den som presenterte seg med navn. Jeg vet ikke om du var den første eller andre personen jeg snakket med nå, som jeg prøvde å komme til NAV Oslo fylkesadministrasjonen. Da var det en eller annen som skulle sette meg over til en Trude Bengtsson, men hun var altså ikke der, så jeg må snakke med noen andre. Har jeg snakket med deg før? Ja, jeg hadde vært på tronen for et par minutter siden. Akkurat. Og så funket ikke den avdelingen jeg satt deg til. Nei. Hvilken avdeling var det? Ja, altså, det er en vakttelefon for... Ja, det er masse vakttelefoner i NAV, da. Men... Vakttelefon for hvilken avdeling? For blant annet NAV Oslo. En underavdeling av oss igjen. Men... Ja, det er noe sosialtjenester, var det ikke det?
Ja. Det du ringte for. Ja. Hvor navnet ditt? Ja, men spiller det noen rolle? Ja, vi spør alltid etter navn når vi skal sette over en telefon. Akkurat, det Janine Horntvedt som ringer. Jeg forstår ikke hvorfor det skulle spille den fjerneste rolle. Om det Inger Hansen, eller Arvid Nilsen, eller Tom Olsen, eller... Man presenterer seg jo når man kommer til rett person. Ikke på forhånd, akkurat som de... Ja, det kan virke som om de har kanskje en liste som står at den og den personen skal ikke komme igjennom. Det kan jo være en årsak. Så der, ja. Ja, da forsøker vi igjen. Skal vi se, nå klokken blir 12.15. Det har gått en tid nå. Velkommen til NAV. Du vil bli satt over til en veileder. Vennligst ha ditt fødselsnummer klart. NAV-kontaktsenter, har du snakket med Jan? Ja, god dag, Jan. Du, jeg lurer bare på, har jeg snakket med deg før nå? Jeg skulle bli satt over til NAV Oslo Fylkesadministrasjon, men det går heller dårlig. Nå har jeg snakket med en person to ganger, og... Og en person til, og ingen klarer det. Fikk du ikke svar? Nei. Hva ringte det der, eller? Du, jeg ringer telefonnummeret som står opplyst på NAV Oslo Fylkesadministrasjons side, altså 21067200. Men det fungerer jo svært dårlig, så jeg bare lurer på, har de et annet direkte kontaktnummer? Vel om noen kommunale tjenester, der der... Nå har jeg innsvært dette på fylket på Handelsplass. Ja. Så kommunale, der kan man nå på 02180. 02180, ja, akkurat. 02180. Det vanlige nummeret for å nå alle etater, ja. Men da... Ja, dette går på det som har med kommunale tjenester. Ja, det skjønner jeg, men jeg skal snakke med fylkesadministrasjonen i Oslo, og da står det dette nummeret på oppført her. Hvorfor gjør det da? Jo, men altså, det nummeret der, altså, før i tiden, det gjelder jo hele NAV, så hadde man jo egen sentralbordavdeling her, men i siste årene så er det jo blitt kun. Ja, men nå står det at denne informasjonen om fylkesadministrasjonen og dette telefonnummeret ble oppdatert 6.12.2014, og det er jo da litt under en måned siden. Jo, men det er oppdatert i hvert fall sånn det slår inn riktig på kundesenteret, så fall det slik det er NAV nå, så... Hva sa du nå? Skjønte jeg ingenting. Hva var det du sa nå? Altså, selv om det er oppdatert på nettet, så man har jo rett og slett sjekket at det går inn på nummeret til kundesenteret, og så fungerer det som sentralbord for alle NAV-enheter. Altså, hvis noen prøvde å ringe til et lokalt NAV-kontor i Finnmark, da for å dra de andre enden, så kommer man også inn på et kundesenter først, fordi det er sentralbord. Og det er jo slik likningsetaten også, at det har felles nummer når du kommer inn. Hvis man tror man ringer lokalt, så kommer man gjerne inn på et Ja, dette blir litt for langt for meg. Det er veldig hyggelig å forklare omstendelig, men altså, her står det at jeg skal ringe 21067200 for å bli satt over til fylkesadministrasjonen, så det må jeg be deg om å gjøre. Ja, men da må jeg forklare igjen at du kommer... Det nummer der som du opptaler... Det feil, altså, å ringe til dere for å få tak i fylkesadministrasjonen. Nei. Du vil alltid komme først til kundesenteret. Okay.
der. Men så setter du meg over dit, da, forstår jeg. Så jeg må jo på en eller annen måte komme I kontakt med fylkesadministrasjonen når jeg ringer dette nummeret, nå begynner jeg å bli litt svett. Ja, og så, så lenge vi sentralbo, så normalt så vil man da si hva gjelder det, ønsker man kontakt med noen I ledelsen. Ja, absolutt ledelsen, ja. Og med prosjektarbeidet, ja, for hver sitter nå på fylket med sitt arbeidsområde. Akkurat, jeg vil ha den som ansvarlig for sosialdelen. Ja, og da har jeg allerede sagt at på NAV fylket, de som vil ha kontakt med, altså henvendt av vedmående kommunale tjenester, Ja, ok, greit, men BUP... 02180, så jeg har allerede gitt deg informasjonen. Men hvorfor står ikke det da på NAV Oslo Fylkesadministrasjon sin side, at hvis du skal... Jeg kan ikke forklare det fra mitt ståsted, det jo ikke jeg som har laget. Nei, riktig, så da må jeg bare opplyse de om det, da, at det en veldig, veldig ufullstendig side som tar og okkuperer flere timer av søkerens, borgerens tid. Det er ikke å gjøre, altså. Jeg har jo ingen styring med det. Nei. Jeg har mitt søkeverte her og må bare forholde meg til det som står der. Men 02180. Ja, så dere har rett og slett bare med arbeid og trygde å gjøre, dere? Altså, fylkesadministrasjonen hos dere har kun med arbeid å gjøre? Ja, jeg går ut fra det at de styrer det. Det kan være en avdeling som sitter der som har kommunale tjenester, men altså, de skylder det av 02180 da. Så rett og slett av prinsipp så setter ikke dere oss over til noen som har med sosialdelen I fylkesadministrasjonen å gjøre, da må man ringe 02180. Da har jeg forstått det riktig. Ja. Ja, tusen takk. Hei. Det vil jeg oppgjøre her, ja. Sånn. Skal vi se da. Ja, klokken blir 12.20, 5. januar 2015, mandag. Velkommen til Oslo kommune 02180. For English menu. Oslo, god dag. Ja, god dag. Jeg skulle ha snakket med noen ved NAV Oslo fylkesadministrasjonen. Eller det et direkte nummer dit? Altså, vi for kommunen ikke fast fylkestelefonen, men jeg må bare definere at det blir riktig, da. Siden NAV det sosialtjenesten, ikke på? Ja, jeg skal til fylkesadministrasjonen som har med sosialdelen I NAV å gjøre I Oslo. Ja, Oslo delt opp på 15 bydeler. Ja. Og Oslo kommune har da 15 bydeler. Den jo en gammel Oslo bydel. Der for andre bydelene. Jeg skal ikke til et NAV-kontor, jeg skal til selve fylkesadministrasjonen for Oslo. Ja, da har ikke jeg noe... Vi har NAV arbeid og trygd. Det to nummer til den statedelen. Ja. 5555. Mhm. 333. Ja, det ikke dit jeg skal... Hvis jeg er for sosialtjenesten, ja. Vil det da være å hende seg til et av de 15 kontorene I Oslo kommune? Jeg må rett og slett ringe til sosialkontoret. Hvis du skal til... Jeg bor I bydel Sankthanshaugen, så jeg må rett og slett ringe mitt eget kontor som jeg skal klage inn hvor samtlige personer inhabile. De har ingen fylkesadministrasjon over seg, altså. Du klager over det? Hva? Da ville det være å klage da først til ledere på den sosialtjenesten. Nei, det har jeg gjort før, og han har sendt meg et trusselbrev. Så jeg skal over han, jeg skal rett til NAV Oslo fylkesadministrasjon. Da vil det være enten til bydirektøren eller til byrådsavdeling. Hvis du jobber sosialtjenester I går til da. Det blir bydelsdirektør, eller sa du? Til byrådsavdeling for eldre og sosiale tjenester. Byråd, eldre og sosiale tjenester. Ok. Vil du ha det forværet til deg, eller vil du begynne til direktøren? Jeg kan sende meg leder, hvis du vil det. Sende meg hva? Skal jeg se om byrådsdirektøren leder, eller skal du satt deg til byrådet og avdeling for eldre sosiale tjenester? Jeg skjønner, men bydelsdirektøren, hvem det nå I 2015? Jeg må se det først, da. Jeg har ikke helt I hodet. Jeg har helt annet. Det Ellen Oldereid. Fremdeles, ja. Som leder etter etter dag, hun. Du kan sette meg over til, har hun noe direkte nummer? Ja, det kan du få meg, så ringer selv om jeg er til rett. Ja. Ellen Oldereid har telefonen
23 47. 47, ja. Ja, 52 49. Kan ikke du samtidig gi meg nummeret til byrådsavdelingen for eldre og sosiale tjenester? Det kan du få til, vet du. Det 23 46. Mm. 11.30. Ja, men sett meg over til Oldereid første takk. Jeg kan ikke, hun står smere før du går ett. Å, hun er ledig etter etter, hun står frem til etter, ja. Greit, men kan du sette meg så lenge over til, så kan jeg kose meg med å ringe til byrådet. Ja, vær så god. Takk. Ha det bra. Byrådsavdeling for eldre og sosiale tjenester. Ja, god dag. Du, jeg har et generelt spørsmål her. Jeg skal klage på en sosialtjeneste som inhabil i alle ledd, og må spørre om å få bytte til til ekstern saksbehandler, men fremdeles må jeg tilhøre samme kontoret, da, for jeg vil jo ikke ut av bydelen. Og da går jeg inn, da har jeg fått vite av en som heter Cricket, som han har tidligere jobbet for NAV, men nå har han en egen side. Og der skriver han at hvis det en slik problemstilling, så må man gå til NAV Oslo fylkesadministrasjon. Og der har jeg prøvd å ringe da, nummeret som står, 2106-7200, men de sa at de kunne ikke hjelpe, og jeg måtte ringe 02180. Nå ringte jeg 02180, og de sier at det dere jeg må henvende meg til da. Stemmer det? Da tror jeg at jeg må sette deg ned til en som heter Marit Hestad, så kanskje hun kan hjelpe deg videre, for jeg vet ingenting om det. Ja, takk. Marit Hestad. Nei, hvorfor skulle hun vite noe om det? Ja, da ble det heller ikke noe ventetone, men jeg regner med å stå på vent. Det Ingrid Elisabeth Oldesen her. Ingrid Elisabeth? Ja. Og Oldesen? Hva sa du? Hva var etternavnet ditt? Salvesen, ja. Jeg skulle egentlig bli satt over til Marit Heistad, men jeg vet ikke... Marit Hestad? Hestad, ja. Ja. Men hun svarer antageligvis ikke, så er derfor du kommer. Jeg har et spørsmål vedrørende sosialdelen i NAV når man skal klage på et kontor som inhabilt hele kontoret. At hele kontoret inhabilt? Ja, altså både sosialleder og seksjonssjef og saksbehandler. Ja, ja, altså hvis leder inhabil, så resten av kontoret ja. Også. Ja, nemlig. Det det som har skjedd her ved NAV Sankthanshaugen sosial. Det litt dårlig i forbindelse, bare... ja? Ja, hører du meg nå når jeg snakker inn i røret? Ja, men det varierer litt grann, det litt grøtet til sånn, så jeg prøver å høre. Ja, og da googlet jeg litt rundt på nettet, og så fant jeg informasjon om en som heter Cricket, som har vært ansatt i NAV før, men nå gir han råd til folk personlig på nettet. Og der skriver han at i denne problemstillingen så må man kontakte fylkesadministrasjonen i NAV Oslo. Og da ringer jeg dit på 2106-7200. Og få vite at, nei, det helt feil, de bare sentralbord, og siden jeg skal til sosialdelen, så må jeg ringe det enkelte sosialkontor. Da blir jeg litt vred, så da får jeg endelig vite når jeg da ringer 02180, som jeg også fikk beskjed om, at da måtte jeg ringe enten bydelsdirektøren eller til dere. Ja, altså det ville gjort, for jeg forstår som at du eller en i familien altså, har en sak på et NAV-kontor, og hvor dere da hvor du, som du sier at her det noe inhabilitet ut å gå, sånn at det ønsker oss å gjøre en endring på det. Ja, jeg har mottatt et trusselbrev fra sosialsjefen, og jeg sendte inn klage. Det brevet har jeg selvfølgelig. At du har fått trusselbrev tilbake? Ja. Ja, altså nå snakker jeg helt sånn generelt, da. Ja. Hvis det inhabilitet, så har vi regler på hvordan, altså vi har type settekontor som skal behandle saker. Hvis det inhabilitet, det litt ulikt. Vi har satt opp noen regler som vi har samkjørt oss med NAV Oslo, fordi vi synes det viktig at det det samme kontoret som ansvarlig for brukerne, uansett ikke sant, om det går dette på kommunale eller statlige tjenester. Sånn. Men borgeren kan altså få en saksbehandler ved et settekontor mens han tilhører det samme kontoret?
Nei, altså, da er det en, det blir en enighet mellom de to kontorene om at dette her foreligger da. Det er veldig, veldig sjelden at dette her tilfellet, slik at det, jeg kan ikke nå sitte og si noe om at det pleier å være på den og den måten min, for at dette her er svært, svært sjelden at vi har denne type saker. Og men i utgangspunktet så har vi da et fellesskriv som regulerer ansvaret for brukerne, altså mellom de forskjellige kontorene i Oslo. Og hvis det da uenighet eventuelt mellom da to kontorer hvem som skal ha det, så går i tilfelle de sakene hit til byrådsavdelingen. Men vanligvis så har ikke byrådsavdelingen noen ting med hvilke kontorer som ivaretar de forskjellige brukerne, for det skal bydelene gjøre det selv. Men altså, når det er lederen som er inhabil, er det han da som skal velge et settekontor for meg, og eventuelt gi meg til en uten en ekstern saksbehandler som han selv velger ut? Det er ikke slik du mener, nei? Nei, det var ikke det jeg sa. Jeg sa at hvis det er slik at det er inhabilitet på et kontor, ja. Så har man laget et type mønster sånn på hvilket kontor som i tilfelle skal overta i stedet. Og det er deres oppgave å sette det ut, eller? Nei, det er ikke det. Dette er regulert. Man har jo, akkurat som man ellers har lover og forskrifter og rundskriver, så har vi et type fellesskriv for bydelene, for NAV-kontorene, som man skal bruke for å sikre at alle brukere har et kontor de skal forholde seg til. Ja. Men fortsatt så er vi tilbake på det at jeg ble veldig stuss når du sier at det har vært en kommunikasjon mellom deg og leder der, og som høres ut som det har kjørt seg fast, for det er bydelen, det er kontoret der som er ansvarlig for å inngå en avtale med det andre kontoret og finne en løsning. Ja, det er jo det jeg sier til deg, altså da blir det jo ledere ved kontoret som jeg klager på at det er inhabil som har ansvaret for å finne en løsning med et annet kontor. Eller er jeg helt på jordet igjen? Ja, jeg tror vi snakker litt forbi hverandre. Ja. For det ene er også å få konstatert hvorvidt det faktisk er inhabilitet. Det er jo i hvert fall en juridisk vurdering. Det kan også være andre argumenter enn det med. Men hvor skal jeg da primært sende denne klagen? Hvem skal jeg sende den? Jeg sender den til bydelen da. Til han som står ansvarlig for... Bydelsdirektøren er ansvarlig for bydelens tjeneste. Ok, så jeg skal igjen skal jeg gå til bydelen. Hun er politianmeldt av meg fra tidligere Ellen Oldereid. Så, og etterpå så var det en politiker som forsøkte å hjelpe meg, og sa at hun skulle ta opp min forferdelige sak da i rådet her i bydelen. Men da var det Ellen Oldereid da som sto, mener jeg, ansvarlig for at saken ikke ble tatt opp, og politikeren unnskyldte seg og sa at den saken kan ikke tas opp likevel. Og da gikk jeg inn og så på bydelsdirektørens side, og da sto det at det er hun som er ansvarlig for dem som får lov å bli tatt opp saken for eller ikke. Så dette er jo en veldig stygg historie. Ja, jeg vet ikke om når du har hatt kontakt med bydelen, om du har vært alene på den, kjenner du til dette med helse- og sosialombud? Ja, jeg har vært hos dem, og du kan få alle lydopptakene jeg har gjort med dem, og til slutt sendte de også meg et trusselbrev om at hvis jeg fortsatte i samme gate, så ville de overhodet ikke ha noe kontakt med meg mer, etter å ha unnlatt å bistå meg som diabetiker, 52 år gammel, flere ganger og ikke ha fått penger av sosialtjenesten å leve for i det hele tatt, i flere dager, 8 dager i strekk en gang. Så det er jeg også helt fullstendig på kant med. Ja, men det var litt overraskende. Ja, du, saken er helt fullstendig verifiserbar med lydopptak og dokumenter. Så hvis du er interessert, hvis jeg kan nå igjennom ved å gå til dere, så skal dere gjerne få alt sammen. Vi går vanligvis ikke inn i enkeltsaker i det hele tatt. Vi gjør ikke det. Det er ikke det som er overdosett ansvar. Eldre og sosiale tjenester. Det er på tide at hvis ikke bydelene blir enda med en ansvarsfordeling, så skjer det at vi får saker hit. Det gjør det. Og det er ikke, altså akkurat som du ringer nå, så skjer det av og til at noen ringer eller sender en henvendelse hit. Og da må vi selvfølgelig se på den. Men i utgangspunktet så er det ikke altså enkelt. Saker som ligger innunder byrådsavdelingen, det er det ikke. Slik at hvis vi får henvendelse på det, så må vi da se etter igjennom, er dette noe vi da sender ut i bydelen på nytt? Er det noe grunn til at vi skal gå inn og gjøre noe med det? Altså, det må man se på der og da. Men dere tar ingen enkeltsaker, eller så grove saker som dette som du mener eller uttrykker at du synes det er?
Altså, jeg kan ikke uttrykke meg noe spesielt om det som du har. Det har jeg ingen grunnlag for. Nei, jeg forstår det, men også rent hypotetisk, hvis det jeg sier er riktig, og dere får dokumenter på at det er det, ville dere gått inn I en slik sak da? Det vet jeg ikke. For det kommer an på å se ganske... Vi ville sett på utgangspunktet, så ville vi... Jeg tror det selv at vi ville først bedt om bydelens kommentarer på det. Ja, riktig. Så hva mitt første steg nå? Hva skal jeg gjøre for å komme meg til en ekstern saksbehandler utenfor dette kontoret som helt uhildet? Hva gjør jeg da? Du kommer ikke til et annet kontor sånn, når du I utgangspunktet har en bydel som din bydel og som skal gi deg de tjenestene du har rett til. Hanne Bjurstrøm, vår forrige arbeidsminister, hun sa jo det, altså, skrev jo det I et dokument til Stortinget, det har jeg her, rett foran meg faktisk. Det som viktig at du bruker de muligheten du har til, for eksempel på, hvis du går på et enkeltvedtak, at du klager på enkeltvedtak, at du bruker de mulighetene. Nei, dette her ikke noe enkeltvedtak, det skjønner jo du også. Men da sa Hanne Bjurstrøm det, og presiserte det, at, skal vi se til nåværende arbeidsminister Robert Eriksson, at NAV fylke vil normalt vurdere om det hensiktsmessig at bruker får bytte til et annet NAV-kontor, I særlige tilfeller der forholdet mellom bruker og det lokale NAV-kontoret blir opplevd som fastlåst. Du kjenner ikke til det? Nei, jeg kjenner ikke spesielt til akkurat det som du sa her nå. Nei. Det var noe som ble stadfestet av Hanne Bjurstrøm, og linken har jeg her. Men jeg, men så står det jo også, Krikkert sier jo også, det han som har vært ansatt I NAV, som jeg sier til deg, han sier også at man kan skrive inn en klage, og den skal da gå til fylkesadministrasjonen, hvilket jeg har prøvd å kontakte. De sier at det helt feil å henvende meg hit, jeg må ringe 02180, og ringer 02180 etter mye å streve om og med, så får jeg vite at jeg må klage til bydelsen. Ja, for jeg tror nok at for når han da sier, jeg vet ikke hvem denne Krikkert det vet jeg ikke noe om. Jeg ville tro at når han da snakker om fylkesadministrasjon, så dette kanskje komplisert, men derfor, men du har fylkeskontoret, fylkesleddet for staten, som heter NAV Oslo. Ja, nemlig, det der jeg prøvde å ringe. Ja. Ja. Men hvis dette, ikke sant, dette eksplisitt innenfor sosialtjenesten, ja. Så det ikke NAV Oslo som ansvarlig for det. Nei, så for sosialtjenesten, hvem øverste ansvarlige myndighet I hele verden der, da? I hele verden? I hele Oslo, jeg var litt ironisk nå, beklager. Nei, men I Oslo så det I hver enkelt bydel, så det bydelsdirektør som ansvarlig for at sosialtjenesten blir utøvet I bydelen. Og så kan du se over bydelene, så står blant annet vår byrådsavdeling. Du har jo flere byrådsavdelinger som ansvarer for ulike tjenesteområder. Ja, så da bør jeg rette min henvendelse om inhabilitet ved NAV Sankthanshaugen til for det første bydelsdirektør Ellen Olderheim med en kopi til dere byråd eldre for sosialtjenester. Ja. Det riktig fremgangsmåte da. Ja, altså, Erik, dette på en måte ikke, det jeg forsøker å si at det finnes ikke klare rutiner for denne type saker utover det som jeg har vært inne på. Dette ikke noe som, etter gangen, jeg beklager, jeg bare ikke helt. Så borgere som I behov av NAV sine sosialdelens tjenester har altså ingen reell rettssikkerhet eller rene rette, klare retningslinjer og klageorganer sånn sett å gå til når det slik som det nå? Jeg har ikke sagt det på den måten, fordi det helt åpenbart, når du snakker om Ellen Olderheim, så dette snakk om bydelsavtalen, da det bydelsavtalen som forpliktet til å gi deg 10 tjenester som du har rett og plikt til å kunne få. Ja, jeg har jo klaget henne før uten at hun har svart meg med pennestrøk. Jeg har klaget henne inn til politiet. De henvender selvfølgelig saken som de alltid gjør med svakere stilte grupper som ikke har noen I ryggen. Ja. Så nå må jeg altså dit igjen. Jeg vil fortsatt hevde at det Sankthanshaugen som den riktige instans. Ja. Du kan velge om du vil også sende noe hit. Jeg kan ikke si, altså vi leser alt som kommer hit, men jeg kan ikke si til deg at dette et riktig sted. Det kan jeg ikke fordi at de har vanligvis ikke ansvar for enkeltsaker. Men henvendelser som måtte komme hit, de må vi selvfølgelig se på. Se etter om det noe vi skal gå inn I, eller om vi da sender det ut. Ja, men jeg skjønner ikke politiker Ivar Johansson. Han sa jo at det var byrådet som sto som øverste ansvarlig hvis ikke bydelene oppfylte sine plikter. Har han feil, eller hvor var... Han har jo skrevet noen lange innlegg om det. Skal vi se hvor vi har det hen.
Lite øyeblikk, så skal jeg bare gå inn her. Jeg driver en veldig stor blogg, skjønner du, og største Facebook-gruppa om NAV. Skal vi se. Nei, det var feil. Men jeg ikke sikker på om vi kommer så veldig mye lenger akkurat nå. Ja, men kan du bare vente litt, så skal jeg bare se byrådet hva slags, for det noen spørsmål jeg har lært til deg mens jeg først hos deg. Skal vi se. Skal vi se. Ja, der det. Politiker Ivar Johansen informerte 26.4.2012 på sin side, han har en stor side, det vet du sikkert, på nettet. Om at byrådet skal gå inn i enkeltsaker, det har du plikt til. Det disse som kan avdekke systematisk system. Svikt, og at byrådet har en tilsynsplikt, så skriver han. Jeg ser allikevel stadig oftere at byråder viker unna og nekter å forholde seg til enkeltsaker, der det trolig dokumenteres systematisk systemsvikt. Men ut fra det lovpålagte tilsynsansvar har ikke byråden adgang til å vike unna. Dette er undre, altså byrådet går ikke, skal ikke gå inn i enkeltsaker. Men han påstår jo at dere skal, dere har en lovpålagt. Vi kommer lengre inn på denne diskusjonen. Du, forhold deg til byrådet. Ja, da opplever jo jeg at du også viker unna når jeg... Nå blir du forsvinner her, men i hvert fall, hvis du ønsker å rette en henvendelse hit, så kan du også gjøre det, så får vi se hvordan vi tar den opp. Ja, hva var ditt navn igjen? Inger Elisabeth Alvesen. Ja, tusen takk. Hei, hei. Hei. Inger Elisabeth Salvesen, byråd for eldre og sosiale tjenester. Klokken har blitt 12.40, mandag 5. januar 2015, og tror jeg har sittet en halv time her.